Visste du at krig og konflikt er farligere for sivile kvinner enn det er for soldater? Jeg heter André Mundal og er Norges spesialrepresentant for kvinner, fred og sikkerhet. Og nå skal jeg fortelle deg hvorfor Norge prioriterer dette i FNs sikkerhetsråd. De fleste som deltar i kamphandlinger er menn. Og når mennene er ute og slåss, tar kvinnene vare på familien og holder samfunnet i gang. Kvinner er sårbare i krig, men vi må alltid huske på at kvinner ikke er sårbare fordi de er kvinner, men fordi mange samfunn har gjort at kvinner er sårbare gjennom regler, systemer og kultur som holder dem tilbake. Jeg har møtt kvinner i krigssoner og hørt fortvilelsen og historiene deres. For eksempel fortalte en kvinne i Afghanistan meg at det å ikke ha myndighet til å påvirke sin egen og familiens fremtid alltid var vanskelig. Men at da hun mistet begge døtrene sine i et terrorangrep på skolen, så ble det rett og slett uutholdelig. Når alt har gått i stykker etter en krig, er det ofte kvinnene som må bygge opp samfunnet igjen og ta vare på barna. Dette er en vanskelig situasjon. Og når fredsforhandlingene starter, holdes ofte kvinnene utenfor. Så hva vil Norge gjøre med dette? Norge jobber for at flere kvinner skal være fredsmeklere, jobbe i fredsbevarende styrker og gjøre det lettere for kvinner som lever i krigssoner og deltar i fred- og sikkerhetsarbeid. Dette gjør vi på flere måter. I sikkerhetsrådet vil det styrke FNs mandat til å jobbe for kvinners deltakelse i freds- og sikkerhetsspørsmål. Og vi gjør det i en rekke land, for eksempel ved å bygge nettverk for kvinner som jobber for fred. Slik at for eksempel kvinnen som mistet døtrene sine i et terrorangrep i Afghanistan, skal slippe å stå helt alene. Norge jobber for at kvinner skal inkluderes i alle deler av fredsprosessen på lik linje med menn, slik at de også kan påvirke hvordan fremtiden blir etter krigen. Kvinner må ha lik rett til å delta i arbeidsliv og politikk som menn, og få mulighet til å ta utdanning. Norge tar også opp seksuell vold i konflikt i FNs sikkerhetsråd, og jobber for at ofrene får hjelp og overgripere straffes. Dessverre er det ofte slik at overgripere går fri, men dette vil Norge forsøke å gjøre noe med. Rettferdighet, like rettigheter og muligheter er utrolig viktig for å skape varig fred.